tenkte liksom, egentlig bare forklare dere så skal si, grunnprinsippene om å kjøre på brostein. Det er liksom en sånn topp på midten, ikke sant? For det er traktor og anleggsmaskiner har selvfølgelig kjørt brosteinen lavt på sidene. Så det ideelle det ligger på toppen av den ryggen. Det er der du får en best mulig flyt, for det kommer du på siden, så får du slaget på brosteinen inn på siden av kanten. Så det er liksom noe av hovedgrunnen til punktering. Her er det alltid noen som velter og ser på den løse grusen. Det er hardt til brostein, for alle fighter får komme først inn. Selvfølgelig er det hardt på brostein, men så er det jo igjen hardt etterpå. Så jeg må liksom derfor alltid bare kjøre klokt. Jeg må bare tørre å være foran og kjøre offensivt. Jeg elsker denne feelingen her, liksom. Hvis det er noen som vil gi litt gass, så er det et fint sted å prøve litt. Da kan det være bra å prøve litt sånn hvor du mener det er deiligst å holde oppe nede i bukken. Prøve litt på lettegir, tungegir. Brostein-stykket her, det er absolutt et av de hardeste og mest avgjørende. Så bruk på en måte det her huset. Se deg det cirka en kilometer ned. Her må dere bruke krefter for å komme først i, for der, her sånn og inn så blir Paris-Roubaix avgjort. Skal vi komme oss til velodromen? Det er jo mye mer brutalt da, enn alt man hadde forestilt seg liksom. Det rister ikke vi stikker på en måte når du sykler på brostein. Vi nådde Roubaix i dag, så håper at alle når Roubaix på søndagen og mange i tet. Det får jeg målet.